merket det, sa han til dem, «Hvorfor gjør dere det vanskelig for kvinnen? Det er en god gjerning hun har gjort mot meg. De fattige har dere alltid hos dere, men meg har dere ikke alltid. For da hun helte denne salven ut over mitt legeme, gjorde hun meg i stand til min gravferd. Sannelig, sier jeg dere, hvor som helst i verden, hvor dette evangeliet blir forkynt, skal også det hun gjorde fortelles til minne om henne.» Slik lyder det hellige evangeliet. La oss be. Hellige Far, dette var ordet ditt til oss. Hellige oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Hvor er palmene? Det er jo palmesøndag i dag. Men vi er ikke ute i Jerusalems gater og hører folkemengden synge ut sitt hosianna, selv om vi har gjort det her i kirka. Og vi ser heller ikke at de strør palmegreinene foran Jesus som kommer ridende inn på et esel. Nei, dette har allerede skjedd. Jesus har allerede blitt hyllet som en konge ved inntoget i Jerusalem. Men nå er vi i Betania, i dagens evangelium. Nærmere bestemt i Simon den spedalske sitt hus. Hvem denne Simon er, det er ikke helt sikkert. Om han var spedalsk, eller om han hadde vært det, og var en av de som Jesus hadde helbredet, det vet vi ikke helt sikkert. Men så er det heller ikke Simon som er i hovedfokus. Han er bare vertskap, så å si. Og mens de ligger til bords hos Simon, så kommer der en kvinne til Jesus og heller en krukke med kostbar salve over hodet på ham. I Johannes evangeliet så kan vi få vite at det er Maria det snakker om. Hverken Matteus eller Markus gir henne et navn. Men det er altså Maria, søstra til Martha og Lazarus. Det er en som har mye å takke Jesus for. En som virkelig har fått erfare hvem Jesus er. En som virkelig har fått møte Jesus, og som har fått sitte ved hans føtter. Og som så ofte så er det en kvinne som har skjønt det viktige, mens mannfolk har styret på med sitt. For disiplene, de syns ikke noe særlig om det Maria gjorde. «Hva skal denne sløsingen tjene til?» spør de på nærmest sunnmørsk vis. De vet hvor verdifull denne salven var, og de fortsetter. Salven kunne jo vært solgt for mange penger og gitt til de fattige. Og de har forsovet et poeng, og de har skjønt noe der også, at de fattige er viktige. Vi kan jo blant annet lese i 5. Mosebok 15,11. «For fattige kommer det alltid til å være i landet. Derfor byr jeg deg og sier, du skal lukke opp din hånd for din bror, for de trengende og fattige som du har i ditt land.» Men dette er ikke sted eller tida for denne lærdommen. Jesus lærer disiplene sine at det går an å ha to tanker i hodet samtidig. Det er ikke slik at det ene må utelukke det andre alltid. Og her har jo dere kvinner som kjent en fordel framfor oss menn, når det gjelder flere tanker i hodet samtidig. Jesus, han tar Maria i forsvar ovenfor disiplene. «Hvorfor gjør dere det vanskelig for kvinnen? Det er en god gjerning hun har gjort mot meg. De fattige har dere alltid hos dere, men meg har dere ikke alltid.» Og så fortsetter han med noen ord som vender hele fokuset. «For da hun helte denne salven ut over mitt legeme, gjorde hun meg i stand til min gravferd.» Da gjorde hun meg i stand til min gravferd. Og vi vet at det er den veien det nå går. «Se, vi går opp til Jerusalem,
til frelserens kors og pine, har vi sunget gjennom fastetida. Det går mot slutten. Det går mot gravferd. Det går mot døden. Det virker som om det er lenge siden de livlige hosianna og hyllingsroper som folket hadde møtt Jesus på eselet med. Historien strammer seg til. Jesus har blitt salva. Til sin gravferd, sier han selv. Noe underlig sagt, og de jødiske gravferdskikkene innebar at han ble salva etter døden. Og som vi vet, så ble det ikke noe av det. Og for disiplene må dette ha vært merkelig, og en slik salving ble nettopp foretatt på et lik og ikke på en levende. Hverken kvinner selv eller disiplene kan ha skjønt så mye av dette. Men ligger det noe mer bak denne salvingen? Jesus sier, «Sannelig sier jeg dere, hvor som helst i hele verden dette evangeliet blir forkynt, skal også det hun gjorde fortelles til minne om henne.» Det er et spesielt ord Jesus kommer med, helt mot slutten av dagens evangelium. Ikke om noen annen har dette blitt sagt, og det gjør spørsmålet levende for oss, ligger det noe djupere bak denne salvingen? Er det tegn på noe mer? Vel, hvem er Jesus? Jo, han er Messias, den salvede. Han er den salvede. Og her i Simon den spedalske sin heim blir Jesus så seg salva til Messias. Det er ikke noe annet sted i evangelien der blir fortalt om noe salvelse i bokstavlig forstand. Men her, når han blir salva til sin gravferd, da hun helte denne salven ut over mitt legeme, gjorde hun meg i stand til min gravferd, som Jesus sier. Og her skjer det bokstavlig talt. Og slik knytter Jesus sammen døden som ligger foran med det å være Messias, den salvede. For Jesu Messias kall innebar nettopp å lide og å dø for folket sine synder. Som Jesus selv sa til disiplene sine ved tidligere anledning, like som menneskesønnen ikke er kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv til en løsepenge i manges sted. Hvis en ser på Marias sløsing med kostbar salve i dette lyset, hvis en ser på Marias sløsing med kostbar salve som en førebuing til Messias gjerning av sitt høydepunkt, eller rettere sagt bunnpunkt, så blir det forståelig at salvens verdi ikke kan reknes til penger eller bli sammenliknet med gode gjerninger mot de fattige. Da blir det alt annet enn sløsing. Kongen er verdig kun det beste. For det er kongen vi har å gjøre med. Og i gammeltestamentlig tid var nettopp konger blant de som ble salvet til sin gjerning. En skikk som vi fortsatt finner i en del av dagens monarki. Og dere som fulgte med på fjernsynet når kong Charles av Storbritannia ble kronet, så ble han også salvet til sin gjerning. I 1. Samuels bok kan vi lese om da Saul blir salvet til konge. Samuel tok en oljekrukke og helte den ut over hodet hans. Han kysset ham og sa, «Nå har Herren salvet deg til fyrste over sin arv.» Jesus er Messias, den salvede, kongen. Men Jesus er ikke som andre konger. Han er annerledes kongen. Palmesøndagen vitner spesielt om dette for oss. Jesus rir inn i Jerusalem på et esel og ikke som en krigerkonge til hest. Han blir salvet ikke av en profet, biskop eller øversteprest, men hjemme så den spedalske av en kvinne som hadde brukt en hel årslønn verdt med salve, som sier vesle gåve til han som er kongers konge. Alt uten særlig pomp og prakt. Jesus er kongen som bøyer seg ned og vasker føtter. Kongen som tjener andre.
Som Jesus selv sa til disiplene sine tidligere. Like som menneskesønn ikke er kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv til løsepenger i mange sted. Jesus er annerledes kongen, som ikke bare tjener andre, men som først og fremst skal offre seg for folket. For alt folket. For de folket, menneskene du og jeg, uten denne annerledes kongen ville være helt fortapt. Om vi selv skulle være konger i egne liv, så kunne ikke det vesle riket vårt bli stående. Som Jesus sier, om et rike kommer i strid med seg selv, så kan ikke det rike bli stående. Og vi er så ofte i strid med oss selv. Paulus han setter gjenkjennelige ord på nettopp det i Romerbrevets 7. kapittel. For jeg vet at i meg, det er i mitt kjød, bor ikke noe godt. For viljen har jeg, men å gjøre det gode makter jeg ikke. Det gode som jeg vil, gjør jeg ikke. Men det onde som jeg ikke vil, det gjør jeg. Det er de misslykka Paulus taler om. Ja, han taler om seg selv, han taler om oss. Og vi som ikke får til å leve slik med sko, verken i tanker, ord eller gjerninger. For overalt ligger synden på lur. Som Herren sa til Kain da han ble forbitret, synden ligger på lur ved døren. Den har lyst på deg. Og ofte og på mange måter tar vi den imot. Vi åpner døra og synden får rom hos oss. Og loven dømmer oss. Ingenting har vi å vise til i oss selv. For kongens domstol står med alle skyldige. Skyldige til døden. For syndens lønn er døden. Men kongen vil det annerledes. Som Gud sa til profeten Esekiel, så sant jeg lever, sier Herren, Herren, jeg har ikke behag i den ugudeliges død, men i at den ugudelige vender om fra sin ferd og lever. Som apostelen skriver til Timoteus, om han som vil at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Og Jesus er annerledes kongen. Han stiller seg i den skyldige sitt sted. Jesus kommer ikke som en tyrann som krever underkastelse. Han kommer som tjenerkongen som selv bøyer seg ned. For selv om Jesus blir salvet, så er det først og fremst det sin gravferd. Jesus vet hva som venter når tida er inne. Det er en tornekron og ikke noe gullkron. For Jesus er kongen som tar den dødsdømte sin plass. Jesu rike er på sett og vis et bakvendt land. Der gjelder kveitekornet sin lov, som han forteller om i evangeliet. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene korn, men hvis det dør, bærer det rik frukt. Og Svein Ellingsen har formulert det slik i en nattverdssalme. Vi skal seire ved å tape. Det er helt i tråd med Jesu egne ord. Om noen vil følge etter meg, må han fornekte seg selv og ta sitt kors opp og følge meg. For den som vil berge sitt liv, skal miste det. Men den som mister sitt liv for min skyld, skal finne det. Jesu rike er et annerledes rike. Jesus er en annerledes konge. Palmesøndagens tekster forteller oss om det. Både salvinga i Betania og inntog i Jerusalem. Guds rike er ikke tufta på makt og vold, men på liv og kjærleik. Guds rike er et bakvendt land der alt går an, så å si. Det er det gode landet. Bakvendt landet hvor de minste skal bli de største, hvor de siste skal bli de første, hvor blinde ser, hvor lamme går, hvor døve hører, ja, hvor døde til og med står opp.
Jesus, han er ikke kongen som kommer med makt, sverd eller propaganda. Han kommer med kjærleik, nåde og sannhet. Som han selv sier, ingen har større kjærlighet enn den som gir livet sitt for sine venner. Og det er det han nå skal gjøre. Gi sitt liv som et offer, for de og for min skyld, slik at vi skal få slippe å møte den endelige døden. Slik at vi skal få oppleve det Israels folket fikk oppleve i Egypt, at døden gikk de forbi når blodet ble stråket på dørene der. For Jesu, hans sønns blod, renser oss fra all synd, skriver apostelen. Og denne dagens lesetekst fra Romerbrevet gir ord til trøst og frimodighet. Vi leser den om igjen. Men nå er Guds rettferdighet, som loven og profetene vitner om, blitt åpenbart uten loven. Det er Guds rettferdighet ved tro på Jesus Kristus til alle og over alle som tror. For det er ingen forskjell, alle har syndet og mangler Guds herlighet. Og de blir rettferdiggjort for intet av hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Ham stilte Gud til skue i hans blod som en nådestol ved troen, for å vise sin rettferdighet fordi han i sin langmodighet hadde båret over med de syndene som før var gjort. Ved dette ville Gud vise sin rettferdighet i den tid som nå er, så han kunne være rettferdig og rettferdiggjøre den som har troen på Jesus. Jesus kom ikke til de perfekte. Han kom ikke til de som lykkes. Nei, han kommer til de uperfekte. Han kommer til de som er mislykka. Han kommer til syndere. Han kommer til oss, til deg og til meg som sitter her. Og gang på gang rekker han oss sin rike nåde og rettferdighet for intet. Og han reiser oss opp, slik han gjør det i nattverden når vi kneler ned og får ta imot han selv. Og vi får reise oss til et nytt liv. Han gir oss verdigheten tilbake. Han gir oss selve livet tilbake. Han lar oss få være barn. Paulus skriver til Galaterne. Alle er dere jo Guds barn ved troen på Kristus Jesus. For dere, så mange som er døpt til Kristus, har ikledd dere Kristus. Her er ikke jøde eller greker, her er ikke trell eller fri, her er ikke mann og kvinne. For dere er alle en i Kristus Jesus. Og hører dere Kristus til, da er dere Abrahams ett og arvinger ifølge løftet. Vi er arvinger til det evige liv. Gitt oss for intet av annerledes kongen, han som offrer alt for deg og for meg. Jesus er kongen min. Guds barn jeg er. Jeg er hans eiendom, kjøpt med hans blod. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd, som var, er og være skal, en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen.